Ja, nå har vi vært gjennom PMP-modellene, altså P-median-problemene. Og der skulle vi minimere sumkostnader, for eksempel, ved å lokalisere lager. Så da var det en totalkostnad som skulle gjøres minst mulig. Det vi nå skal kikke på, det er PCP-modeller, altså P-center-modeller. Så nå er vi nå, skal vi over på eksempel 24, og så skal vi bytte om det her. Så nå er det eksempel 24, og det er PCP, som da står for center. Og da er målsettingen som regel at vi nå skal, altså samme problemstilling, vi skal faktisk bruke akkurat samme nettverket som i sted, og det skal opprettes P-fasiliteter for å betjene en gitt mengde kunder, altså P-gitt. Kundenodene er også potensielle lokaliseringer for fasilitetene, og fasilitetene opprettes kostnadsfritt og har ubegrenset kapasitet. Forskjellen er målfunksjonen. Forskjellen på PMP og PCP ligger i målfunksjonen. For nå ønsker vi å finne en lokalisering som minimerer den maksimale avstanden fra fasilitetene og de kundene de betjener. Nå skal vi altså minimere en maksimumsverdi, eventuelt maksimere en minimumsverdi, kunne jo tenke sånne problemstillinger. Men nå er det altså ikke en sum det dreies om, men det er en verdi som skal maksimeres eller minimeres, og ikke en sum som skal maksimeres eller minimeres. Så det er på en måte en grenseverdi som skal maksimeres eller minimeres. Så det er forskjellen her, den vesentlige forskjellen. Og i dette tilfellet her, så er vi faktisk nødt til å benytte oss av den komplette avstandsmatrisen. Så nå skal vi altså gjøre sånn som vi gjorde i eksempel 12, og beregne den komplette avstandsmatrisen vår. Så når vi har sånn, den type problemstillingen, at vi skal for eksempel minimere maksimumsavstand her, så er vi avhengig av å ha utarbeidet den komplette avstandsmatrisen her. Det er ikke nok bare med det nettverket her og disse direkte avstandene her. Det er ikke tilstrekkelig. Vi er nødt til å ha den komplette avstandsmatrisen. Og i dette tilfellet så er det akkurat det samme som vi hadde i eksempel 16, å lokalisere brannstasjoner. Og det var det første vi gjorde i dag også, eksempel 22. Så nå er vi tilbake til eksempel 16 igjen. Vi skal altså lokalisere to brannstasjoner her, og trenger da den komplette avstandsmatrisen vår, som inneholder de korteste avstandene. Hvis det nå er slik at du bare skal lokalisere en brannstasjon, og den brannstasjonen betjener alle andre nodene, og vi nå ser på den første tilfellet med uvekta, altså se bort ifra at disse her er ulike nodene her har ulike behov. Så vi glemmer det vi gjorde i eksempel 22. Eller ser for oss den uvekta biten først. Hvis brannstasjonen plasseres i node 1, så betjener altså alle nodene. Det skal bare være én brannstasjon. Og da er avstand til node 2 35, til node 3 78, til node 4 33 og så videre. Så totalavstand, eller ikke totalavstand, men den største avstanden her er 121. Det er node 6, ser vi. Så da er det node 6 som ligger lengst unna. Og hvis vi plasserer brannstasjonen i node 1, så vil maksimalavstanden bli 121. Hvis vi plasserer brannstasjonen i node 2, så vil maksimalavstanden bli 86. Fortsatt så er det node 6 som ligger lengst unna. Så en lokalisering i node 2 vil gi en maksimalavstand på 86. Da har vi altså tatt maksimumsverdien bort linje her. Tilsvarende, hvis vi lokaliserer den ene brannstasjonen som skal lokaliseres da, plasserer den i node 3, så ser vi at maksimalavstand blir 94, og det er nå til node 7. Så
Hvis vi lokaliserer brannstasjonen i node 3, så blir den største avstanden 94. Og sånn er det gjort nedover her da. Vi tar beregnet den største avstanden som vi får hvis vi plasserer en brannstasjon i den noden da. Og da ser vi at det er en lokalisering i node 5 som gir den minste maksimale avstanden. Den er 79. Men igjen, vi har nå gjort samme feil som vi gjorde i eksempel 23. Vi må egentlig utelate nodene uten behov, slik at egentlig så må vi nå utelate node 5 her, for den skal jo ikke dekkes her. Så vi må egentlig ta bort den. Så sett et rødt kryss over den der. Her er den riktige versjonen, der vi nå har utelatet node 5, som i avstandsberegningene våre her. Men node 5 inngår jo som en potensiell lokalisering. Og vi ser at fortsatt så er det node 5 som er den optimale løsningen. Den lengste avstanden blir 79. Så det vi nå har gjort, det er ikke å minimere summen her. Men vi har minimert maksverdien. Maksavstand. Vi har minimert maksverdien, altså i dette tilfellet avstanden da. Så det var den uvekta varianten. Og hvis vi ser på den vekta varianten, så er da tankegangen den at hvis node 1 skal betjenes, enten fra node 2, 3, 4, 5, 6, 7 eller 8, så er antall utrykninger, for å si sånn, proporsjonalt med innbyggertallet her. Så vi ganger de disse avstandene her med 10. Slik at da blir vekta avstand hvis node 1 skal betjenes fra brannstasjonen i node 2, så blir det 35 ganger 10, 350. Hvis det er node 3 som betjenes, så blir det 78 ganger 10, og så videre. Så vi har altså vekta disse avstandene her med behovet, og kommer frem til disse vekta avstandene der. Og nå skal vi altså minimere de vekta avstandene. Og da tar vi selvsagt her, hvis fasiliteten eller brannstasjonen plasseres i node 1, så vil den største vekta avstanden bli 968 til node 6 fortsatt. Hvis den plasseres i node 2, så blir den største vekta avstanden 795. Hvis den plasseres i node 3, så blir den største vekta avstanden 1410. Vi ser at det er node 7 som nå ligger ille ute, for å si det sånn, fordi at der blir det så mange utrykninger til den, for det er en stor node med stort behov. Så vi ser at nå er det node 7 som ofte blir, kan du si, den som ligger lengst unna her, vekta sett. Og da ser vi at hvis vi nå ser på disse maksavstandene, så får vi minst maksavstand hvis vi velger node 7 til lokalisering. For at node 7 er da den som har størst behov, og da på en måte ønsker vi å sentralisere denne tjenesten her. Så det er på en måte derfor det kalles P-center her da, at dette her vil vektinga medføre at vi nå sentraliserer til der det er størst behov, for å si det sånn. Så vi har nå endt opp med at hvis det skal plasseres en brannstasjon, så skal den plasseres i node 7 når vi tar hensyn til vektinga. Og da minimerer vi altså maks vekta avstand i så fall. Da blir det ikke avstand, men maks vektet avstand i så fall. Maks vektet avstand vil vi da minimere. Og vi ser igjen da, samme som i eksempel 23, at nå trenger vi ikke en LP-modell til dette. Det er et enkelt regneark, der vi i stedet for summen, i forrige regneark, så beregnet vi summen her, og så tok vi den minste av summen, og nå tar vi den minste av maksverdien. Så i stedet for sum her, så beregnet vi nå maksverdien. Så dette her er altså eksempel 24, nesten akkurat det samme som i eksempel 23, bare at vi har byttet ut sum her med maksverdien, så minimerer den maksverdien. Det eneste forskjellen vi har byttet ut sum med maks, egentlig. Så for eneste forskjellen på
medianproblemet og senterproblemet er altså målfunksjonen. Så det var den vekta varianten. Eller den varianten der vi da har p lik 1. Og da trenger vi ikke noe LP-modell, det kan vi løse veldig enkelt med en sånt lite regneark. Hvis p er større enn 1, så må vi altså løse det ved hjelp av lineær programmering. Og da skal vi bruke symbolene som vi begynner å bli litt kjent med. Lille n, antall noder, store n, mengden av noder. CFT er da disse korteste avstand i den komplette avstandsmatrisen vår. DT er behovet i node T. Og store CFT er da kostnaden ved å dekke behovet i node T, altså at vi har tatt korteste avstand og veid med behovet her. Og lille p er antall fasiliteter som skal opprettes. Og den kjenner vi altså på forhånd. Og så skal vi bruke UF for å angi om en fasilitet opprettes i node F. Og den er da lik den binære variabel som er 1 hvis det opprettes en fasilitet i node F. Og så er 0 ellers. Og så skal vi nå bruke VFT i stedet for det vi gjorde i eksempel 16 og i 22, da vi brukte XFT. Nå bruker vi VFT som for å angi om kunden i node I blir betjent fra fasiliteten i node F, eller at fasiliteten i node F betjener kunden i node T. Det blir også det samme. Hvis den variabelen er lik 1, så betjener altså node F kunden i node T, eller dekker behovet i node T. Så vi har, dette her blir den samme. Vi bruker nå V i stedet for symbolet X, som vi gjorde i eksempel 16. Men det er i prinsippet det samme. Og så bruker vi dobbelt V i stedet for A. Vi kunne godt ha brukt X her for den variabelen her, og vi kunne godt brukt store A i stedet for dobbelt V. Så det er bare at notasjonen, jeg har brukt samme notasjon som i det gamle kompendiumet, for å si det sånn, der jeg hentet disse eksemplene fra. Så, og der var det altså brukt store dobbelt V i stedet for store A, som vi har brukt ellers i eksemplene våre, når det gjelder den maksimale avstanden mellom en kunde og nærmeste fasilitet. Og nå er det altså maksimal veid avstand det egentlig er snakk om her. Så ha det i bakhodet at VFT her, vi kunne gjerne brukt XFT, sånn som i eksempel 16 og 22, og dobbelt V, der kunne vi gjerne brukt A, sånn som vi har gjort tidligere. Og vi skal altså minimere den maksimale avstanden her, eller veide avstanden. Så nå er det vi egentlig tilbake til eksempel 16, der vi minimerte A. Vi har kalt det dobbelt V nå, men det er altså akkurat det samme. Og dobbelt V er altså en beslutningsvariabel som vi får lov til å bestemme størrelsen på. Og det er målfunksjonen som skal være minst mulig. Og så skal vi putte på restriksjoner som sikrer at dobbelt V her blir den største avstanden mellom en kunde og fasiliteten som da betjener kunden, altså en brannstasjon da. Og vi skal senere bruke de vekta avstandene, CFT, og da må vi ta som forutsetning at alt behovet blir dekt, for å si det sånn, fra en fasilitet. Så vi bruker altså den egenskapen her, at så lenge det er ubegrenset kapasitet, så får vi single assignment property. Og da legger vi som krav at den binærvariabelen som angir om node F betjener node T, den skal være lik 1, altså at summen av noder som betjener node T, eller summen av fasiliteter som betjener node T, den skal være lik 1. Det skal bare være én fasilitet som betjener en node, fordi at vi senere skal bruke den vekta her, der vi har bygd inn den kapasiteten her. Så vi tar nå denne restriksjonen her, sørger for single assignment, altså at det bare én brannstasjon som betjener en node her, fordi at vi senere skal bruke disse vekta avstandene. Så det, derfor bruker vi den restriksjonen der, til at en hver node skal bli betjent av nøyaktig én brannstasjon.
Og så kommer da disse her restriksjonene, akkurat samme som vi hadde i sted, at vi kan selvsagt ikke betjene noe fra en node med mindre det opprettet en fasilitet der. Slik at UF, som er da 1 hvis det opprettes en fasilitet, og 0 hvis det ikke, den legger begrensninger på en binær variabel VFT her. For vi kan ikke ha VFT lik 1 hvis UF er lik 0, altså hvis det ikke opprettet en fasilitet i noden, så må selvsagt binærvariabelen fra den fasiliteten være 0. Og dette her blir nå på en måte alle disse 8 ganger 8. Vi må sammenligne hver enkelt av disse 64 binærvariablene her mot disse 8 ulike binærvariablene der. Så vi får 8 ganger 8, altså 64 restriksjoner her. Og da viste vi den varianten her der vi kunne summere antall noder som blir tjent fra en fasilitet, og si at det må være mindre lik lille n gange binærvariabelen, for hvis den binærvariabelen er 0, så spiller det ingen rolle hvor stor den n her er, da blir det en kapasitet på 0 totalt sett, og da blir da antall fasiliteter som, eller antall noder som blir betjent fra en fasilitet, må da også være lik 0. Så da har vi redusert disse 8 ganger 8, altså 64 restriksjonene, til kun 8 restriksjoner. Det var det vi også viste i sted. Så den, det skal fremgå av regnearket her straks, så vi skal vise den varianten. Og til slutt da igjen, at det er gitt på forhånd hvor mange fasiliteter som skal opprettes. Og det, den betingelsen er vi nødt til å ha, fordi at det er gratis å opprette fasilitetene. Så hvis vi ikke hadde hatt den betingelsen her, så hadde vi opprettet 8 fasiliteter og hatt 0 i transportkostnader, for å si det sånn. Og så kommer da den restriksjonen som sørger for at den W-variabelen her, den maksimumsvariabelen vår, antar riktig verdi. For det vi nå sier, det er at veid avstand, vi altså tar korteste avstand ganger med behovet og får da veid avstand, den veide avstanden ganger med binærvariabelen, og den er jo da en visst node, eller fasilitet F betjener node T. Og vi vet at det bare er en sånn binærvariabel som skal være lik 1 for en kunde eller en behovsnode. Og vi summerer dette her fra alle fasilitetene til en kunde, og vi vet at bare en av dem skal være lik 1. Det betyr at vi da får med kun den kostnaden, eller den veide avstanden som gjelder til den fasiliteten som betjener node T. Så det som står her er rett og slett bare avstanden fra brannstasjonen i node F, den brannstasjonen i node F som betjener kunden i node T. Vi får med den ene avstanden. Det er egentlig 8 avstander her, men det er bare en av disse binærvariablene som ligger igjen. Så det som står her er da avstanden, første gang så blir det avstanden til node 1, brannstasjonen som betjener node 1. Så får vi brannstasjonen som betjener node 2 og så videre. Den avstanden som gjelder der da. Men da den veide avstanden. Og det betyr jo da at ingen av disse avstandene her som gjelder fra en brannstasjon til en node da, som brannstasjonen betjener, får lov til å være større enn W. Og det betyr heller ikke den lengste avstanden kan være større enn W. Vi kalte det A i forrige gang da. Så det betyr at alle disse 8 avstandene som står her nå, vi har først beregnet en avstand for node 1. Vi kan ta det igjen for. Vi hadde det jo i eksempel 16, og vi har rekk, og den kan kanskje være greit å minnes om igjen. Det som står her er jo nå nemlig at vi tar den raske her, tenker jeg, går på.
Her har vi brukt A i stedet for W. Og her står det nå den veide avstandsmatrisen i stedet for de korteste avstandene her. Og så står det at avstanden fra node 1 til 1, og så brukte vi det nå V i stedet for X. Så vi har brukt V i stedet for X, og så har vi brukt dobbelt V i stedet for A. Men ellers er det altså eksempel 16. Og så har vi da brukt CFT ganger DFT i stedet for bare CF som står her. Så nå får vi veid avstand fra node 1 til 1, fra node 2 til 1, altså hvis brannstasjonen i node 2 betjener node 1, eller hvis brannstasjonen i node 3 betjener node 1, og så videre. Og det er jo bare en av disse variablene her som er lik 1, slik at det blir bare den ene avstanden, altså den avstanden til den brannstasjonen som faktisk betjener node 1, som blir tatt med. Og den skal være mindre lik A, eller W. Så gjør det samme for node 2, og får da en eller annen av disse veide avstandene her, som skal være mindre lik A, eller W. Så vi får 8 sånne restriksjoner. Og til og med den lengste av disse der, skal jo nå være mindre enn lik W. Så det betyr altså at W nå blir den største avstanden som er fra en brannstasjon til en node den betjener. Og vi minimerer W, altså minimerer vi den maksimale avstanden. Så denne restriksjonen her sørger for at W i dette tilfellet faktisk blir den største avstanden. Og når vi da minimerer W, så minimerer vi maksimumavstanden. Det samme som vi gjorde her borte, bare at nå er vi nødt til å ha en LP-modell. Vi minimerer maksimumsavstanden. Og da ser regnearket sånn ut, for eksempel. Og her har jeg da brukt en forenkling at vi bare har 8 restriksjoner her, at bare har 8 restriksjoner for kapasitetsrestriksjoner våre. Så hvis vi starter med dem da, at vi først at vi skal ha den siste restriksjonen, at vi skulle ha 2 fasiliteter. Her er sumfasiliteter, her er binærvariabelen for fasilitetene våre, så sum skal være lik 2. Kapasitetene våre, det var den funksjonen her, n, som var 8 i dette tilfellet, gange med binærvariabelen u. Da får vi en kapasitet på 8 hver gang det blir opprettet en fasilitet, og ellers 0. Og så summerer vi da hvor mange sånne noder en fasilitet betjener. Den summen der angir da hvor mange noder, for eksempel node 4, betjener 1, 2, 4, 5 og 7. Så den betjener altså 5 noder. Og den summen må være mindre lik 8. Man har kapasitet til å betjene alle 8, alle sammen. Vi har i prinsipp ubegrenset kapasitet der. Så derfor så har jeg brukt et tall som er tilstrekkelig til å dekke alle 8 sammen. Så dette her er da den varianten her der vi har bare 8 sånne restriksjoner i stedet for 64 den slags restriksjoner. Og så har vi da betingelsen om at hver node skal bli betjent av nøyaktig én fasilitet. Single assignment property, det var den her da. Disse summene her skal være like 1. Og så, ja, den første er C11 til K-tall skal være mindre enn K11. Hvor C11? Ja, her kommer da den restriksjonen som sier at alle disse her avstandene her skal være mindre eller lik maksavstand A. Så K11 er nå, eller W som vi brukte nå da. K11 er maksavstanden vår, A eller W om vi vil, som skal minimeres. Og det er også en beslutningsvariabel. Så vi får lov til å bestemme den størrelsen her, og den maksimale avstanden skal altså minimeres. Så vi skal ha minst mulig maksimal avstand. Og den restriksjonen her sier at alle disse avstandene her må være mindre lik den størrelsen her. Og da ser vi at node 1 har en avstand på 33 til den noden som blir betjent. Node 2 har en avstand til brannstasjonen på 38. Node 3 har en avstand på 43, for der er node 6 som betjener node 3. Og så er det node 4 igjen som betjener node 5 og 6, og der var avstandene, eller
4 og 5 er det, 0 og 43. Og så er det node 4 som betjener 6. Nei, node 6 mener jeg, som betjener node 6, altså 0 i avstand. Og så er det node 4 som betjener node 7, der er avstand 15. Og så er det node 6 som betjener node 8, og der er avstand 46. Så dette blir da de avstandene som eksisterer fra hver node til den brannstasjonen som betjener noden. Og den største avstanden er altså 46. Og nå har vi minimert den, så vi vet at det ikke er mulig å plassere brannstasjoner slik at den lengste avstanden blir kortere enn 46. Det vil alltid være en brannstasjon som ligger minst 46 unna den nærmeste brannstasjonen. Dette her var den uvekta tilfellet. Og det eneste forskjellen med den vekta tilfellet er jo at vi gjør det akkurat det samme når vi bruker den vekta avstandsmatrisen. Vi bytter ut disse avstandene her med den vekta avstanden og beregner da vekta eller betjente avstand i stedet for. Og da får vi at den minste vekta avstanden blir 368. Det ser vi her. Og nå er det altså da node 4 og node 8 fortsatt de samme nodene, men nå er det nei, det var ikke. Nå er det node 8 som skal betjene node 8 og 6 er det. Så det er da løsningen her. Men så husker vi da fra forrige eksempel når vi skulle plassere disse brannstasjonene at den totale avstanden her på 368, det kan jo tenkes at den gir en mindre, eller den maksimale avstanden på 368 kan jo tenkes at den gir en mindre totalavstand. Slik at det kan hende at vi nå skal plassere brannstasjonene annerledes, eller fordele hvilke brannstasjoner som skal betjene hvilke node litt annerledes. Så vi må løse dette her i to trinn. Vi må putte på et nytt trinn nå som minimerer sumavstand. Ja, først et poeng her at det, den problemstillingen som vi nå har vært inne på, nå løser vi egentlig problemstillingen i eksempel 16. Det vi gjør nå, det er å løse eksempel 16 på en litt annen måte. Så kan dere nå vurdere om det samme gjelder også eksempel 17 og 18. Kunne vi ha brukt PCP-tankegangen til å løse 17 og 18, for eksempel? Eller motsatt. Kunne vi løst problemstillingene tilsvarende 17 og 18 på en annen måte? Så det er da den ideen her. Men som sagt, vi må til med et trinn 2. Og da minimerer vi summavstand. Og det er fortsatt den veide avstanden som minimeres. Og vi bruker den binærvariabelen her. Så nå må vi altså løse det i trinn 2. Og her er et viktig poeng her. Nå har vi løst det med linærprogrammering, og vi er nødt til å ha komplett avstandsmatrise. Vi kan ikke bruke mengden, så vi har brukt vekta avstand. Så dette her, nå kan vi ikke bruke mengde, og vi kan ikke bruke kort direkte avstand. Så i eksempel 24 så kan vi altså ikke gjøre sånn som så mange varianter som vi gjorde i eksempel 23. Vi er nødt til å holde oss til en komplett avstandsmatrise, og vi kan ikke bruke mengde, og vi er nødt til å bruke vekta avstand. Men dette her er jo det samme som sagt som eksempel 16, og vi må løse det i trinn 2 trinn. Så i trinn 2 så minimerer vi nå sumavstand. Ellers så er restriksjonene på akkurat samme som i trinn 1. De gjentar vi ikke. Forskjellen er altså at nå vet vi allerede
W eller A, så den trenger vi ikke å bestemme, så vi dropper W som beslutningsvariabel. Så i det nye regnearket vårt for trinn 2, så skal vi nå droppe den maksimalavstanden vår. Den er ikke lenger beslutningsvariabel, så den har vi droppet i lista av variabler. Men den eksisterer som en restriksjon. Den her, K23, den nå er restriksjonen vår, som sier at alle disse her betjente avstandene her skal være mindre eller lik den maksimale avstanden. Slik at den maksimale avstanden skal være fortsatt ikke større enn 368. Den løsningen vi hadde i sted, der var maksimalavstanden 1505, tror jeg var. Nå er eller ikke maksimalavstanden, men totalavstanden var 1505. Nå er totalavstanden blitt 1489, altså bitt litt mindre. Det som har skjedd nemlig, det er at node 3 skal ikke betjenes av brannstasjonen i node 4, men den skal betjenes av brannstasjonen i node 8, for den ligger nærmere. Node 3 lå innenfor grensa på 368 når det gjaldt begge brannstasjonene, men den lå nærmere 8 enn 4. Ser dere det? Node 3 her hadde en avstand på 316 til node 4, og det var jo innenfor maksgrensa på 368. Så den avstanden her til node 3, veide avstanden på 316, den lå jo innenfor maksgrensa, og dermed så var det en fullt tilfredsstillende løsning at node 4 også betjente node 3. Fordi at maksavstanden var fortsatt under 368. Men hvis vi nå minimerer summen, så ser vi at da er det faktisk bedre at node 3 blir betjent fra node 8, for at den node 8 ligger nærmere. Så trinn 2 har altså medført at summen her blir mindre, selv om det er fortsatt de samme brannstasjonene, en i node 4 og en i node 8, så har vi altså nå fått en litt bedre løsning. Så det er da konklusjonen her. Men igjen, dette her problemet her, eksempel 24, altså PCP-problemet, det er P-center-problemet vårt, det har vi egentlig allerede løst i eksempel 16, og det er egentlig akkurat det samme som vi løste i eksempel 22, der vi veide avstandsmatriser. Så eksempel 24 er egentlig det vi startet med i dag, eksempel 22, som egentlig er eksempel 16. Så nå bør dere kunne det problemet her ganske godt etter hvert, for vi har vært gjennom det i tre forskjellige varianter. Og i den siste varianten så brukte vi variabelen V i stedet for X her, og vi brukte dobbelt V i stedet for A, og så har vi brukt store CFT i stedet for at vi brukte lille AFT for korteste avstand og så videre. Men matematisk sett så er det altså formlene og alt det her nøyaktig det samme. Så igjen så anbefaler jeg dere å lese igjennom eksempel 24. Og vi har jo løst det først, tok vi en veldig enkle variant når det bare skulle opprettes én brannstasjon. Og da kunne vi bruke et enkelt regneark ved at vi rett og slett minimerte maksverdien for hver linje og fant da hvilken brannstasjon som, eller hvilken lokalisering av brannstasjon som ga den minste maksimale avstanden. Hvis vi brukte uvektet tilfelle, så var det viktig at vi utelot noder uten behov. Mens hvis vi da brukte den vekta varianten, så spiller det ingen rolle, for da vil jo vektene automatisk ta. Hvis det er uvektet, så må vi altså bruke utelate noder uten noder med behov. Men det problemet slapp vi å tenke på når vi så på en vekta variant. Og som sagt, hvis P er større enn 1, så nytter det ikke med den enkle regnearket vårt, da må vi til med en LP-modell. Men i senterproblemene her,
så er vi nødt til å ta utgangspunkt i en sånn komplett avstandsmatrise. Vi kan ikke bruke mengden, men vi må bruke sånn binær variabel. Og da må vi altså bruke den vekta avstanden her, for da må vi inkludere mengden her, eller behovet, eller hva vi skal kalle det, vekta vår, i avstandene. Så vi tar altså den korteste avstanden og ganger med behovet eller vekta for å komme frem til vekta. Men det er det eneste forskjellen. Vi bruker den størrelsen i målfunksjonen og i minimeringsfunksjonen når vi minimerer vekta avstanden. Og det er altså eneste forskjellen vår. Og grunnen til det er altså denne single assignment, at det er bare én fasilitet som betjener kunden eller noden her. Hvis det var slik at det var flere brannstasjoner som skulle betjene samme, da fikk vi problem. Da kunne vi ikke ha brukt en sånn single assignment og ganga ut det her lenger. Sånn. Men da har vi faktisk vært gjennom disse tre eksemplene her. Og neste gang, så er det siste gangen vi skal operere med sånne diskrete lokaliseringsproblemer. Da har vi tre nye eksempel som også tar for seg lokalisering, hvor skal vi opprette lager og så videre. Og etter de tre eksemplene så er vi faktisk ferdig med lokaliseringsproblemstillingen. Da skal vi begynne på en ny problemstilling. Så neste gang, folk forbereder dere på å ha tre neste eksempler. Og det, en del av det er faktisk variasjon over eksempel 4 som vi har hatt en del ganger tidligere. Så forhåpentligvis er det ikke så veldig mye ukjent stoff da. Da sier vi takk for i dag.